Første verdenskrig er over, og et nytt tiår er i gang. Et tiår med store klasseforskjeller. For ikke å snakke om en økonomi som er på vei rett til helvete. Det er ei tid der alt på en måte går gale. Det er masse arbeidsledighet og matmangel. Arbeid til alle! Arbeid til alle! Og vanskelig å forstå hvorfor det som koster 20 kroner, plutselig koster 10. Altså når kapitaleierne vil sette ned lønningene, fordi priserne har fallet dramatisk på produkter, så protesterer jo arbeiderne, fordi de har det knapt. Og så blir det streik, og så blir det lockout. Revolusjonen er ikke langt unna, og rikingene og borgerskapet begynner å skjelve i buksene. Og ut av den russiske revolusjonen springer jo ideen om verdensrevolusjonen, og nå skal det skapes et verdensparti, den kommunistiske internasjonale, og nå skal revolusjonen feie over verden. Og disse parolene kommer jo også til Norge, og grip den norske arbeiderklassen. Proletarere, forene dere! Men det er ikke bare arbeiderne som ønsker seg forandringer. På universitetet går også folk rundt og drømmer om et nytt samfunn. Det er jo ofte slik at radikale bevegelser har rekruttert unge fra de høyere lag i samfunnet. De håpet på at de kunne få lov til å leve i et friere samfunn, hvor de også kunne få frigjøre krefter i seg selv, ikke være så bundet som de hadde blitt oppdratt til å være. Erling Falt var en norsk-amerikaner som kom hjem fra USA i 1919 med mål om å danne en liten intellektuell fortropp som skulle forberede en kommunistisk revolusjon på norsk jord. Erling Falt var nordlending og emigrerte ganske tidlig til Amerika, hvor han blant annet kom i kontakt med de store fagforeninger og ble overbevist sosialist. Erling Falt? Ja. Falk. Ja, Barsten Simonsen. Det er hyggelig. Du, altså, du er jo keen på å starte en revolusjon. Ja. Men så skal du begynne med å lage et plan. Så hva skjedde med våpen og sabotasje og sånt? Du vet, det er tanken som er viktig. Det er der du må begynne. Ja, men da tenker jeg først på våpen. En av hans første planer går ut på å starte et tidsskrift blant studentene. Ser vi ikke en redaktør? Ja, altså, det må være en eksepsjonell person. Altså, ikke nødvendigvis kommunisten, altså, må tenke krystallklart. Ja! Altså, selvfølgelig, Hol! Sigurd Hol, det er en mann! Så, vi bare følger det på her. Han er ikke langt unna. Falk møtte opp hos Hol for å overbevise ham om at han burde bli redaktør. Sigurd Hol både bor og jobber her. Sigurd Hol har nemlig en ganske høy stilling her på Vitenskapsakademiet. Nei, det var ikke en høy stilling. Det var en sekretærstilling for Vitenskapsakademiet. En god stilling for ham. Han fikk godt betalt, og det ga mye fritid. Men en høy stilling kan man ikke si det var. Sigurd Hol er kritiker i Sosialdemokraten, har styremedlemskap i Studentersamfunnet og er journalist i Dagbladet. Pluss at han har skrevet et par noveller som folk har merket seg. Selv om i Oslo så er han vel mest kjent for damer, da. Når man kom på hybelen til Sigurd Hol, så kunne man risikere at damene falt ut av skapene. Hva er du her? Du har besøk. Men jeg vil ikke bli forstyrret. Falk. Erling Falk. Han sa det var viktig. Ja vel. Det går fint, det går fint. Vi kan se senere. Ok. Ja, og ut av det, den redaksjonen sprang altså da foreningen mot Dag, en kommunistisk studentforening. Det jeg mener, det er at alt det som holder samfunnet oppe, det er pillråttent. Men folk vil ikke se det.
folk. Vil heller være slaver av ekteskapet, av kirken, av det kapitalistiske system, enn å heve blikket og tenke nytt. Og her er vi ved selve hovedpoenget, at vi klarer å tenke fritt. At vi skjærer unna de gamle, mugne sannheter. At vi ikke lar oss kneble av den fordømte, kompakte majoritet. Har ikke jeg hørt dette før? Sannhetens og frihetens farligste fiender er en kompakte majoritet. En forbannende, kompakte, liberale majoritet. Ja, nettopp Ibsen. Han var ikke nok ikke kommunist, men mot daggutta digget han allikevel, fordi han turte å stå alene mot flertallet. Flertallet har alltid retten på sin side! Flertallet har aldri retten på sin side, aldri! Friheten kommer til å presse frem uansett. Endringene, som en del av historien. En ny tid kommer til å skyve det fordommede borgerlige tankeveldet til side. Og det er her Lenin kommer inn og viser veien. Altså som en prinsippfast, urokkelig skikkelse gjennom revolusjonen. Den russiske revolusjonen var jo noe radikalene så på som noe positivt. Altså, de hadde tro på at dette kunne forandre verden. Og Erling Falk, lederen for mottaget, er jo med på møter i Moskva. Og disse gutta her, de er keen på revolusjon. Altså, de mener at kapitalismen er basert på undertrykkelse og utsuging av arbeiderklassen. Mens andre, de mener at vi lever i en fredelig, harmonisk verden, der alle har sin lille plass.